Ja. Ja. Det er ofte greit. Neste sang også en roesannhetssang, og det kan kanskje være greit. Det altså en buggevise. Og denne roer ned med å fortelle ungen de underligste ting. Blant annet at kyllingene blærer. Og det et lydord som hentet inn direkte fra Mia & Kelly. Og ifølge noen informanter som vi snakket med under Paskevik og her på søndag, så er det et lydord som beskriver lyden av for eksempel en moped som drønner forbi. Så her ja. Så her trøstes det også med at kyllingene drønner. Men vi synger også en svensk oversettelse, så jeg tenker vi trenger sikkert ikke å si noe mer om det. Uksigaksigol med LG. I sangboka da vi fant den, Master Mota in Laulo, så er det bilder av en kvern gutt og en kvern peke, som kledd i sånn, noe som ligner på det vi har på, kverndrakta. Det en drakt som, som alle som kverner kan bruke. Den ikke knyttet til noe bestemt sted, den knyttet til et folk, og sånn sett den vel unik i bunadssammenheng, norsk bunadssammenheng. Samme kofte er jo selvfølgelig også unik i norsk bunadssammenheng, men det at der det jo forskjellige kofter på forskjellige steder, mens det finnes bare én kvenrakt. Ja, over til sangen, ja. Den fikk sangsamler Matti Ulitepsa høre i Neiden i Sør-Varanger, helt øst i Finnmark. Den heter som en Pellon Laidala, som betyr på Pellosia, eller Pellosia. Det er en fortelling om et par som finner hverandre, der de står på hver sin side av et gjerde og ser på hverandre drive med høy. Og drømmer om å få sitte alene sammen under roligere og tettere omstendigheter. Og den er en av de få, nei vi har noen få til, som vi kaller for glad svenske sanger. Legg merke til at den går i et lystig tempo, så jeg skal prøve å få mine giktfingre med på det her. Aida.
Når det tog det. Ja, neste sang har jeg grublet litt på i det siste, som i kraft av at jeg jente. Fordi den har noen vers i seg som kanskje forteller noe om at når unge par får lov å være sammen under rolig om tette og tette omstendigheter, så kan det bære galt av sted. Og hvis de gjør det, så er det gjerne jenta som får svi mest. Og i små gjennomsiktige eller stadianske bonesamfunn, der selvtukt og hardt arbeid og gudfryktighet står høyt i kurs, og moro utenfor strengt regulerte sosiale settinger er synd, så må jo sånt være helt eksepsjonelt vanskelig. Nå begynner det å bli vanskelig å være her da. Ja, så det er nesten, det er jo nesten, jeg vil jo tro at det nesten er å være så ille at det er nesten rart at det finnes sanger fra den kulturen som nevner dette her i det hele tatt. Ja, eller kanskje. Det kommer vel litt an på brillene som ser da hvordan man leser den teksten. Den kan sikkert tolkes på flere måter. Men vi synger den både på mjenkeli og svensk, så dere får vurdere selv hva dere tenker. Maon Osta, jorden er svart. Första gången denna kvällen var det som jag såg dig. Kom ihåg du unge pojke att du inte bedrar mig. Yksin däuter, norrigt ute, sår och jansa kanta. Bålen anta. Ensam måste den unga flickan gå med sorger som tära, när hon inte vet någon annan som de kan hjälpa att bära. Sinnet är duset utan männa, ja ne kanske någon i vie. Mäle mojle vjärra hill bort från hemmet hon resa måste, dit lyckan henne leder, till främmande och fjärran länder där ingen henne känner.